Jeg heter Harald Sundby og fastlege I Trondheim på noe som heter Kalvskinnet legesenter. Dessuten underviser jeg litt på universitetet her I lege-pasient-kommunikasjon, som veldig artig. Og så jeg også med I noe som heter referansegruppe for rusmedisin. Det et fint ord, men det jeg jobber litt med rusavhengighetsmedisin innenfor annen medisin da. Og så må jeg få presentere Erik. Ja, jeg heter Erik Torjussen. Jeg med I en bruker- og pårørendeorganisasjon på rusfeltet som heter Alarm. Og har egen erfaring med rus. Riktig? Ja. Så du har vært igjennom rushelvete? Jeg har vært igjennom rushelvete. Jeg har vært hos fastlegen. Ja. Jeg har vært I behandlingsapparatet. Og nok godt. Ja. Det har gått bra. Ja, riktig. Jeg fikk den hjelpen jeg trengte. Du gjorde det. Ja. Så det jo det at du har kommet deg gjennom det. Du har hatt masse erfaring da. Så du spesialist på dette området på din måte? Ja, en kan vel si det sånn. Ja, ja det vil jeg absolutt si. Ja. Ok. Grunnen til at vi har tatt opp det med fastlegen og fastlegebruksanvisning, det jo det at fastlegen har en helt spesiell og sentral posisjon I det norske helsevesen. Ja. Det jo faktisk bygget opp mye som en sånn, bygget opp rundt fastlegen I helsevesenet, at du har du noen helseproblemer, så skal du oftest gå til fastlegen med det først. Og det kan man jo tenke seg en ro-pasient, en rus-psykiatri-pasient. Det jo lett å tenke seg at det ganske krevende å begynne å søke hjelp om det, ikke sant, Erik? Det det så absolutt, for ja. Dette jo ofte litt tabubelagt. Ja. Så det ikke alltid en høyt hva som skjer med en. Nei. En vil skjønne til sin egen situasjon. Nei. Og så, ja, en vil jo på mange slags ikke bli avslørt. Nei, nemlig. Og ofte kommer en litt for sent. Ja. Det hører med til sakens natur, tror jeg. Men I alle fall, så la oss ta utgangspunkt I det øyeblikket hvor en pasient med ruspsykiatri, da, store problemer I livet sitt, opplever at nå må jeg ha hjelp. Eller det noen andre som kanskje sier at nå må du gå og skaffe hjelp, så vil de jo vanligvis måtte komme til fastlegen. Ja. Og da jo vi som jobber med rusavhengighetsmedisin innenfor allmedisin, da, vi jo opptatt dette her med hvordan de da må være flinke til å møte det, slik at det fungerer godt da. Mm. Og vi på en måte I bevissthet om hvor viktig det da, for at hvis vi ikke får fastlegen til å fungere, hvis vi ikke får fastlegen til å virke, så tenker vi at da står du der litt avmektig rett og slett, og hvor skal du gå en dag? Ja. Så det litt av det vi skal se litt på nå da. Men så merket jeg når vi hadde den overskriften fastlege bruksanvisning, så hadde det vært fint å kunne presentere en fiksferdig bruksanvisning, men den finnes jo ikke. Sånn at dette her må dere heller oppleve mer som en sånn, en slags dialog, hvor jeg og Erik faktisk prøver å jobbe fram noen prinsipper rundt en sånn bruksanvisning. Ja. Og se hva den må inneholde. Mm. Og du fortalte meg litt I sted, Erik, om ditt, hvis du kunne ta det en gang til, bare sånn helt kort, hvis vi bare helt kort, den dagen du gikk til legen din og egentlig hadde kommet til et punkt I livet ditt, hvor du måtte det. Fortell litt om det. Jeg ble fortalt I ettertid at jeg hadde hatt fastlege I mange år. Mm. Men så kom jeg sånn skikkelig ut og kjørte, og så forlangte kona mi at jeg skulle gå til fastlegen min. Og jeg fikk time, og jeg fikk et av disse her kvarterstimene. Et kvarter, ja? Et kvarter fikk jeg, ja. Og I og med at jeg hadde dette problemet med alkohol, så ble jo det litt av tematikken. Men jeg gjorde som jeg pleide å gjøre, og lurte litt I gang, og ga en plausibel forklaring på hvorfor jeg hadde problemer. Og så fikk jeg beskjed om at jeg hadde blitt legen. Ja, okay. Så fikk jeg beskjed om å gå hjem og ta meg ro, så fikk jeg en sykemelding, og det var jo egentlig den jeg var på hjertet etter. Ja, men Erik, nå ble jeg litt nysgjerrig. Du sa at du ble sendt av kona. Ja. Var det en slags ultimatum? Ja, det var det. Der hadde vært veldig mye rusbruk for en ganske lang periode. Ja, vel. Og så kom jeg hjem I en særdeles dårlig forfatning. Altså. Jeg hadde faktisk forsøkt å ta livet mitt I forkant av dette. Såpass, ja. Mm. Ja, det hørtes dramatisk ut da. Ja. Altså, men allikevel ville ikke du gå og kjøre, altså? Nei, jeg opplevde jo at jeg ikke trengte å ha noe hjelp. Eller vil si, jeg ønsket vel egentlig ikke å ha noe hjelp. Nei. Men det vil du si at det var akkurat da på det tidspunktet, så hadde du liksom benektet en del ting, eller?
Ja, da hadde jeg nok benektet noe, altså når det gjaldt rusmidler, så skjønte jeg at jeg hadde et anstrengt forhold til det. Ja, riktig. Men at jeg satt sånn i saks, som jeg vel til syvende og siste gjorde, det var jeg faktisk ikke klar over. Nei, men du ble litt nysgjerrig også på det at du gikk til doktoren din da, og så kom med, hvis jeg forstår deg rett, så var det jo ganske sånn tydelig alkoholproblem. Så, og i hvert fall det kona sa, nå må du gå til fastlegen din og snakke om alkoholproblemen din eller noe sånt, var det? Ja, hun hadde jo sagt at jeg hadde et problem i mange, mange år. Til deg? Til meg, ja. Ikke til fastlegen? Nei, ikke til fastlegen, fordi at jeg valgte bort å gå til fastlegen. Hva sa du? Jeg valgte bort å gå til fastlegen, ja, ja. Så jeg hadde ikke besøkt før. Men hun var så tydelig denne gangen at da valgte jeg å gå der. Ja. Ja. Men jeg forstår at du kom derfra ut igjen etter et kvarter, så kom du ut med at du hadde gått på veggen og fikk sykemelding. Hva skjedde egentlig? Det alkoholproblemet ble altså ikke egentlig tatt opp det da, eller? Nei, det ble ikke tatt opp på et annet slags vis enn at han spurte om mitt forhold til alkohol. Ja. Og da ga jeg en plausibel forklaring på dette her med at jeg som var en sånn viktig mann i samfunnet og i næringslivet, at det var mye representasjon, det var mye reising, så jeg drakk nok mer enn gjennomsnittet. Ja. Ja. Og så kjøpte han den. Ja vel, ja. Så det var ditt forhold til alkohol. Det var mitt forhold, ja. For meg, det slår meg at det kanskje var litt sånn diffus snakk om det, eller? Ja, det var diffus snakk om det, men jeg tenker den tidsrammer som vi hadde fra det kvarteret, så var det ikke tid til noe mer. Nei. Han ville jo selvfølgelig og ønsker selvfølgelig å ha en samtale med meg senere, uten at det ble definert noen år. Ja vel, dere skulle ha en samtale senere, men det var ikke definert når? Det var ikke definert når. Jeg fikk ikke en ny time for å si det på den måten. Å nei. Nei, men hva skjedde med sykemeldingen din da? Bare gikk den ut over? Nei, altså det som skjedde, det var det at jeg klarte å holde meg på matta i 10 dager. Og så gikk jeg på en skikkelig fyllekur. Ja. Som endte opp i en stolpe. Så ble jeg tatt vare på av politiet. Og ja. Så kom jeg til en av dine kollegaer, så sa han det at du, Torjussen, du har nok et rusproblem, du. En av mine kolleger? Ja. Ikke en fastlege? Ja, han fungerte litt som kommunelege og litt som fastlege i Kristiansand. Åja, ok. På legevakt da, eller? Nei, det var i den kommunale rustjenesten, for det at jeg ble fanget opp av politiet og greier. Og de var liksom redde for at jeg kunne vært til skade for meg selv eller andre. Ja vel, så du ble rett og slett fanget opp med ditt alkoholproblem, ble ikke fanget opp hos fastlegen da? Nei. Ok, men da kan vi jo si at i dette tilfellet så kan vi vel si, altså, dette er ikke så enkelt for fastleger altså. Nei. Det må du vite. Det tror jeg det heller ikke. Det er folk som ikke har, det er vanskelig, det kan vi snakke mer om. Ja. Men i alle fall så fungerte ikke fastlegen helt etter hensikten i ditt tilfellet. Nei. Vi kan kanskje se litt på hvordan det kunne vært gjort. Ja, jeg tenker jo sånn at i og med at fastlegen visste at jeg kom til han for første gang, jeg hadde tross alt bestilt time, så tenkte jeg kanskje det at det burde ha vært litt mer tid. Ja, ja. Jeg tenker at han kanskje kunne ha stått litt ned, kanskje bort litt dypere. For jeg har vel et inntrykk at han skjønte hvor skoen trykker. Jaha? Ja. Du har følelsen at han skjønte at du hadde et alkoholproblem? Ja, jeg tror nok det. Men at dere egentlig ikke satte bjelle på katten? Det var en god måte å si det på. Ja, ja, det der er veldig, veldig vanlig. Altså. Ja. Jeg vet at jeg noen ganger gjør det selv. Det er ikke så smart, men katten må du sette bjelle på. Hvis man skal forstå at det er en katt der. Ja, okay. Men i alle fall, bare for altså, dette med hvordan skulle på en måte fastlegen vite at du kom der og tenkte så mye tid. Det er jo satt opp 15 minutter, hva var det der? Kanskje du kom på hastetime? Jeg tenker sånn at nå var det jo første gang jeg skulle til fastlege. Ja. Og jeg hadde vel hatt fastlege i noen år i forkant av dette her. Ja. Og da tenker jeg at det der kommer en ny person, så bør man avsette litt mer tid enn 15 minutter. Ja, det er jo ikke alltid godt å vite at det er en som kommer for første gang og sånn. Men det der, men jeg er veldig, altså, jeg er veldig enig der, og det vil jeg jo kunne si som sånn, altså, og nå må man jo være litt etterpå på oppdaget, at du vet at du var der med en ganske svær greie. Ja. Men det som i alle fall er viktig, er jo å få satt av tid når man skal snakke om så komplekse ting, og så vanskelige ting, og så en som har ruset seg for mye og nesten har tatt liv av seg, det må jo komme fram, ja. Og det tar tid. Så, og det er litt sånn den, hvis jeg tenker på sånn fastlegebruksanvisning, så er jo sånn det som er viktig formidlet, at folkens, det tar tid, og der har pasientene helt rett, det må vi fastlege forstå, det tar tid. Ja. Men, og det som vi fastleger, vi har ikke alltid så mye god tid akkurat der og da, av og til er det satt av 15 minutter på hastetime, eller 20 minutter, eller hva nå fastlegen bruker.
Men vi har tid, vi kan sette av tid til neste gang, og vi kan sette av tid til neste gang etter det. Vi har tid, de nærmeste tre månedene har vi tid. Ja. Og vi kan, når vi forstår at ting litt sånn sammensatte, så kan vi, og bør nok, sette av dobbeltimer. Så man rett og slett får en halvtime, 40 minutter til å ta en ordentlig prat. Og det er også lov å spørre om, altså, Rik. Det tror jeg mange pasienter kvier seg veldig for å si at vet du, jeg trenger mer tid med doktor. Ja. Kan du sette en dobbeltime neste gang? Det synes jeg, hvis en pasient spurte meg om det, så ville jeg tenke at det var ikke noe dårlig forslag. Kanskje noen fastleger vil kunne si at nei, jeg bruker ikke dobbeltimer. Da vil jeg nesten si at det blir litt vanskelig å aldri ha litt mer tid sammen hvis man har et husproblem. Ja. For da trenger man tid. Så det bekrefter jeg altså. Ja, for jeg tenker også litt grann sånn at akkurat når det gjelder den kompleksiteten i dette vi snakker om rus og psykiatri, så er det viktig å ta seg tid. Ja. Altså for jeg ville jo for all del ikke fortelle noen at jeg hadde det. Nei. Så jeg gikk jo til legen i mitt tilfelle, jeg tror ikke jeg er unik på det området. Nei. Jeg gikk til legen og så tenkte jeg, det er ett tema som ikke ønsker at det skal bli tatt opp her. Ja. Så noen ganger så tenker jeg, så har dere en, det har en litt vanskelig rolle for mange slags vis. Ja. Men dette er en problemstilling som faktisk mange flere enn jeg har. Ja. Så det må ligge litt i bakhodet. Jeg tror det er mye mer vanlig enn uvanlig det du beskriver. Altså, dette er jo innenfor det som vi, innenfor medisinen og fastlegerne, så må vi jo forstå at tabubelagte områder, skambelagte temaer, finnes det mye av. Ja. Folk sliter med sånt, ja. Og det er vanskelig å snakke om. Ja. Og derfor så må vi jo til enhver tid, det må vi jo, og det er litt av det som er spennende med rus- og avhengighetsmedisin, er at innen det området, så må det, en veldig viktig kompetanse der, er nettopp det å lære seg å, som fastlege, å legge til rette for samtale om litt vanskelige ting. Det er slett så enkelt som det. Ja. Det er ikke verre. Nei, jeg tror heller ikke det er verre. Og selv om jeg nå har sagt liksom dette her, at mitt rusproblem det var dette her med alkohol. Mm. Men det har jeg jo også skjønt i ettertid, at jeg hadde faktisk ganske store psykiske problemer også. Mm. Men jeg skjøver jo bare på dette. Mm. Så svært ofte så ligger det en kombinasjon her. Ja, det er klart. Så det er flere elementer enn akkurat bare rusbruken man kan se på. Og dette kanskje med også gjør utfordringen litt større. Ja, hvis jeg skal være helt ærlig med deg, selv om vi er i et sånt ropforum nå, så dette med rop og, altså rus og psykiatri, så har jeg som fastlege aldri helt skjønt det der med dobbelt diagnose. For i mitt hodet så er det selvsagt at rus og hvis du tenker på psykiatri, eller hvis du tenker på psykisk lidelse, da, som jeg synes er fint å bruke, i stedet for at psykiatri blir liksom diagnoseorientert, men psykisk lidelse, man har vondt følelsesmessig og psykisk, og så har man et rusproblem i tillegg, så det er kort og godt en smørje. Ja. Og det er vanskelig å komme ut av. Ja. Men det er nesten alltid begge deler. Jeg vil si det, at i det alt vesentlige, så er det begge deler. Jeg hadde vel egentlig valgt å sagt det på et annet slags vis. Jeg tror faktisk at jeg hadde en del psykiske problemer, og så brukte jeg i mitt tilfelle alkohol som en form for en selvmedisinering. Ja, ja. Det er mitt inntrykk også, Erik, at det er ofte veldig, veldig ofte inngangen i et rusproblem, at man har det veldig vanskelig, særlig med, jeg kaller det for indre smerte, jeg kaller meg for hverdagspsykolog. Ja. Jeg er jo sånn bare fastlege, ja, ja. Men det er liksom noe man ikke gjør det for vanskelig, indre smerte, følelsesmessig smerte, det kan henge sammen med mange ting, til kort kommer det til livet, vanskelige relasjoner, veldig ofte vanskeligheter som har oppbygd seg for mange år. Ja. Indre smerte, utholdelig indre smerte til slutt, altså mye utholdelig, så må man gjøre noe med det, og så kan man gå og be om hjelp. Ja. Den terskelen er av og til så jævlig høy, for å love å banne litt også. Ja. Og da går man til en litt lavere terskel, nemlig inn på polet. Det er ofte sånn det er. Det er ofte sånn. Er du enig? Ja, jeg er helt enig i dette her. Og det er også, for det jeg også tenker opp i dette her, det er det, på hvilken måte jeg nok kan sitte og prate med deg noen år etterpå. Mm. Altså nå faller det meg naturlig. Ja. Dette ville jeg for all del ha skjult. Mm. Jeg ville ha syntes det var flaut. Mm. Altså en oppegående person som, som jeg skal altså sitte og ha denne type problemer som liksom... Nei. Ja. Men tilbake til Erik, det har jeg sånn respekt for. Altså, når jeg ser at folk som har kommet utover det, og er det riktig også at det føles... Jeg ser at når du først har kjempet deg gjennom dette her, så har det vært så tøft å
men også så lærerikt at man nesten får litt lyst til å formidle noe, sånn at man kan hindre at andre havner i samme helvete. Jeg har inntrykk at det ofte skjer. Ja, altså for min del så, er det blitt en form for en trygghet da. Og for meg også kunne få lov å fortelle at jeg har vært igjennom dette. Ja. For det første så banner du, jeg skal lavere fra Sørlandet. Ja, banner du også? Nei. Ikke banne. Nei, det må du ikke. Men altså, jeg er faktisk stolt av det jeg har gjort. Ja. Og jeg får så mye god tilbake med denne familien. Og jeg tenker det at det å være mye mer åpen omkring denne, denne problematikken her, det gjør også at jeg har masse gode folk rundt meg som passer på meg på et eller annet slags vis, men det gjør det på en annen måte. Det er det vi fastleger kaller god mestring. Ja, men åpenhet er jo et stikkord her. Ja. Hvis vi skal gå litt tilbake til den timen du hadde med fastlegen din på 15 minutter som ikke førte til helt bra ting. Det gjorde du ikke. Nei. For det var jo egentlig en litt... At, hvis jeg skulle få være helt ærlig om det, så synes jeg at det å sykemelde folk for å være godt på veggen, uten at det er en kontrolltime etterpå, det synes jeg er... Det er rett og slett ikke bra. Det kan egentlig ikke gjøres sånn. Nei. Men jeg tror vi må ta forbehold om at, at ting kan skje litt feil. Men det jeg kan også på en måte, lyst til å si veldig tydelig fra til, til folk som går til legen og er inne i sine veit at de trenger mye tid, så vær litt offensiv og be legen om, og så hvis de sender deg ut en uten avtale, så si det at nå føler jeg et behov for at du sier at vi skal få en ny avtale, den vil jeg helst ha på hånda. Og det har jeg lært meg etter hvert, at det er et veldig godt, det er veldig tydelig kommunikasjon, at her har du samarbeidet, vet du hva jeg gjør når jeg merker at folk trenger litt sånn tid, ja. Og man får litt nese for det her, tatt av når ting litt kompleks, ja. Og skal jo bruke litt bondevett. Og vi ikke så stresset at vi får den fornemmelsen. Da kan det være veldig lurt, og det kanskje mer et råd til, som jeg har lært meg etter hvert, til fastlegen der ute, det er jo, det er hvorfor ikke, ikke bare sette opp neste time, men sette opp neste time og neste time. I går så satte jeg opp 7 timer etter en pasient, så jeg er helt sikker på at han kommer til å trenge å snakke med meg, så satte jeg opp en denne måneden, en neste måned, en neste måned, en neste måned, helt i juni. Og det var sånn, da kommuniserte jeg, jeg er med deg. Men bare 20 minutter hver gang. Ja. Jo, men, er ikke det lurt? Men, jo, det er veldig lurt. Men jeg tror faktisk i mange tilfeller så må initiativet komme fra deg. Ja, det er veldig sant. Jeg tror du må det, altså. For det at jeg var bare så glad for at han skrev ut sykemeldingen, så tenkte jeg, jippie, nå kommer jeg, skal jeg sikkert tilbake igjen om noen uker eller måneder til en ny samtale. Nei, men det er veldig sant, Erik, at fastlegen må ta et ansvar. Og vi har et fryktelig stort ansvar, faktisk. Det må vi pålegge oss selv. Vi har et stort ansvar for å kunne finne ut av hva folk kommer med og hvorfor de kommer. Ja. Og det ligger i det helt normalpsykologiske, at det å be om hjelp er vanskelig. Og det er ikke alltid man greier å be om hjelp om de såreste, mest skambelagte tingene. Da må man be om hjelp om ting litt i utekant, men det der er vel kjent for fastleger. Ja. Og det, det har vi, og det driller vi, nye studenter drilles masse på det der. Ja. Og greier å få fram bekymringer og problemer. Og det tror jeg er bra. Og så tenker jeg også sånn at denne tematikken omkring dette her med psykiske lidelser, rus og så videre. Det må være litt naturlig som å snakke om kolesterol eller høyt blodtrykk eller hva det er for noen ting. For det er at det, jeg tror dere også kan være med å normalisere det på et eller annet. Ja, jeg er enig og litt uenig. Fordi at jeg er på en måte i utgangspunktet veldig enig om at, og det er jo det som er litt rart, i vår samtid så er det mye snakk om det også. Ja. At dette må, noen åpenhet er det som gjelder nå, Bondevik var sykemeldt på grunn av depresjon, og den ene og den andre har liksom, det er ikke måte på hvor åpne vi er nå. Og det er vi nok blitt også, men ikke desto mindre så finnes det masse skam. Og jo, det er noe absurd ved det, jo mer sånn åpenhet det er, jo enda vanskeligere er det for folk med skam som ikke får snakket om det, fordi at man tror at det er åpenhet, men det er det ikke. Men tilbake til det vi sa, at det skal være like naturlig å snakke om rus og psykiatri og vonde følelser som kolesterol, men det blir det aldri. Og det tenker jeg, det er litt feil å si at det skal bli det, for det er vesenforskjellige ting. Fordi at kolesterolet har ikke, det er ikke så vanskelig å snakke om kolesterolet, det er ikke så skambelagt. Nei. Men følelser og rus er skambelagt. Og det synes jeg, men når du først har kommet igjennom da, med den biten hvor man kan begynne å snakke om skambelagte ting på en åpen, ærlig og tillitsfull måte, da begynner man å kunne, og det aller beste da, det er å begynne å tulle litt med det. Er du enig? Ja, altså galt humor. I en del av de miljøene som jeg går,
så tuller vi mye med dette, ja. Selv om det har vært katastrofale ting vi har vært igjennom. Ja. For det er ganske sånn gjenkjennbare. Og hvis det ikke også kan være halvitt av den galgenhumoren, så tror jeg da kommer han ikke noe, da kommer han ikke noe vei. Nei, og derfor tror jeg at hold litt øye med, jeg tror det er fint hvis fastlegen har et galgenummer også. Det tror jeg har veldig tro på det som en sånn fin måte, men det krever at man har blitt kjent med henne. Ja. Ja, og da du vel egentlig inne på et sånt lite stikkord, for du nevnte, eller flere stikkord har du vært inne på, for du nevnte det at etter den første timen, eller når man ser at det her kan det være noe, det å legge opp et løp med flere timer fremover, for det at jeg har behov som pasient faktisk til å og få en tillit til det. Ja. Men så har jeg også en forventning om at du også har en viss form for tillit til meg. Ja. Mm. Og du kan det. Jo på en måte også ha en sånn forventning at det mener jeg er legens ansvar å bygge opp tillit, altså. Ja. For jeg vil si at en lege kan ikke få mer tillit enn det man har fortjent. Nei. Du nevnte noe i sted, sa du ikke det, at man må være sikker på at du vil meg vel? Ja. For det tenker jeg det er tillit, når du vet at jeg vil deg vel. Ja. Så er det til på plass. Ja. Når det er, og det er jo, det snakker vi om i alle festtaler når det gjelder medisin, altså særlig medisin. Tillit, tillit, tillit. Det er en ting artig med det ordet tillit, har du tenkt på det? Nei. Tillit, hvis jeg får deg det. Ja. Så kan det leses den veien og den andre veien. Ja, det kan det. Ikke sant? Ja. Begge og det er klart at det er en toveis. Ja, det er noe med det. Jeg kan ikke bare ha tillit til det. Ordentlig tillit ligger i en relasjon. Ja. Og det er ikke noe mystisk det, altså. Men det er veldig spennende å se hvordan man kan bygge opp tillit, da. Men, og det henger jo også sammen med, altså tillit er jo et fint ord. Ja. Og det, som sagt, det er et festtaleord, men det er også noe som må være der, faktisk. Og det, derfor er det er ganske vanskelig. Ja. Og så har du det med respekt. Ja. Og der er også en ting som jeg pleier å undervise studenten om, i hvert fall. Respekt, hva er respekt? For det er altså et festtaleord. Vi skal ha respekt for pasienten. Alle har respekt for pasienten. Det er ingen som vinner dem ikke. Som innrømmer at ikke har respekt for pasienten. Nei. Men hva er det å ha respekt for pasienten? Og det er ganske kronglete. Ja. Men da er det, hvis du ser på det ordet også, respekt, så betyr det respektare. Og det igjen betyr se en gang til. Ja. Ja, og det synes jeg er så bra, fordi at i det med respekt, i hvert fall når det gjelder rus og psykiatri, så det er i hvert fall en kjensgjerning at man må kjenne for å kunne forstå en pasient med såpass kompliserte problemer, så må man kjenne den pasienten. Ja. Og for å ha respekt for den, jeg opplever respekt som noe jeg har, som jeg føler for en pasient. Ja. Og det som er litt sånn flott, synes jeg, det er at hvis man setter av, jeg pleier å si til studentene, setter av to dobbelttimer, og la pasienten fortelle fra han ble født, og frem til nå. Ja. Få en liten livsfortelling, og den vil ofte være ganske dramatisk, altså. Ja. Hos folk med rus- og psykiatriproblemer, de er ofte veldig dramatiske. Ja. Sånn er bare verden. Ja. Og når du har fått den historien, så ser du altså så mye mestring, og du ser så mye kamp, og du ser så mye tapperhet. Mm. Og det som er det flotteste av, da oppstår en sånn stor respekt. Ja. Hos meg. Men det ser ofte ikke pasienten. De ser Nei. Bare nedlagene. Ja. Og det er det jeg mener med respekt, og det er egentlig to dobbelttimer. Ja. Folkens, du tar to dobbelttimer, og så har du respekt. Ja. Det er min postulat, eller kanskje tre i verste fall. Ja. Og hvis du har den tilliten, og du har den respekten, og jeg opplever at du har den respekten for meg, for jeg er jo egentlig ganske tøff som jeg kommer til deg. Ja, steintøff. Men... Og da vil det også ofte skje det, at jeg blir mer åpen. Ja, selvfølgelig. Så lenge jeg også vet at du vil meg vel. Og hvis du klarer å få meg til å bli mer ærlig enn det jeg har vært overfor mine omgivelser, så er vi faktisk et ganske godt stykke på vei. Ja, det er det. Altså. Ja. Da har vi bygget et sånt grunnfjell, eller sånn. Nei, hva heter det? Altså, det er et grunnmur. Et fundament, ja. Grunnmur. Grunnmur, ja. Det er tydelig for respekt. Ja. Og det er jo liksom, og det vi snakket litt om nå, synes jeg liksom også var noe å sette litt sånn, altså på en måte gjøre det til noe som er noen håndgrep man må ta, altså. Og som fastning må ta. Ja. Og det, vi er, altså, det som er litt viktig i forhold til pasienten her, synes jeg da, det er å være klar over at det er så enorm forskjell i makt, altså. Mm. Er du ikke enig? Når du kommer på ditt uslutte... Nå er jeg liten når jeg kommer dit, ja. Så sitter jeg der og er doktor, og oser av å være vellykket, og så sitter jeg der og har mine 15 minutter, ikke forstyr meg. Ja. Det er en veldig stor maktasymmetri. Ja.
Derfor tenker jeg kanskje litt sånn som vi sitter nå og prater. Ja. At det er det framfor at du sitter bak skrivebordet ditt med PC-en og hele den pakka som sitter her ved siden av. Og så tenker jeg, ja vel. Ja. Nei, det er også et, det er et ansvar i regler, mener jeg, altså, i forhold til å skape en atmosfære hvor man ikke føler seg så liten, altså. Ja. Og det som er litt viktig i en sammenheng, synes jeg, å si, da. For jeg tror det mange med rus- og psykiatriproblemer som kjører mye skam og føler seg veldig. Jeg tror det er riktig å si at man føler seg ofte mislykket. Ja. Man føler seg som en taper, man føler seg liten. Ja. Og man føler seg knapt nok verdig til noe hjelp. Og man mislykkes. Man har mislykkes, og man føler at man duker ikke til noen ting. Nei. Og igjen, det er jo mer å forsterke denne her skammen. Ja da. Ja. For det er jo ikke sånn man vil være. Nei. Og så er det sånn, hvis du heller disse vonde følelsene heller på litt sprit eller litt dop, så forsvinner de. Nei, det er noe sånn. Det er noe sånn, da forsvinner de. Det er greit. Ja, det er greit. De forsvinner en stund som du får det. Ja, ja, det kommer. Men det jeg skulle frem til, da er det i prinsippet, da trenger vi hjelp. Ja. Fordi det er så sterke stoffer som virker på hjernen, så du er i virkeligheten i en situasjon hvor den aller, aller færreste klarer å komme seg ut av det. Så det er jo en veldig farlig, helsefarlig situasjon. Ja. Men det som er viktig å si, det er jo at det er anerkjent da, også i allmennmedisin, at dette er noen av de største helseproblemer vi har, og det er alvorlige helseproblemer, og de skal gis den høyeste prioritet blant våre pasienter. Ja. Det synes jeg kan være litt godt for det, jeg holder på å si det jeg nå, men for rus- og psykiatripasienter å vite at her, det er ment at man skal få god hjelp i systemet, og det er fastlegens ansvar å følge opp det litt da. Ja. Så vi har et ansvar der altså. Ja, for dere, men dere har også et ansvar. Ja. Mm. Selvfølgelig så har vi også et ansvar, men noen ganger så har vi behov for at noen tar ansvaret for oss. Ja, det er sant. Og det er klart det at hvis du også da kan formidle en form for et håp for oss, ja. Mm. Og så si noen ting om at det finnes faktisk en vei ut av dette her. Ja. Og i den forbindelse så er jo du som fastlege, du er faktisk den som ofte har nøkkelen til det. Mm. Det er det som skal skrive henvisningen. Ja, det kan du si. Det er det som skal foreslå at kanskje vi bør etablere en eller annen form for en ansvarsgruppe her, eller hva det måtte være. Mm. Ja, at her er det andre bidragsskyder oppi det. Ja, det er veldig sant. Når du, sånn som, men du, la oss gå tilbake til de 15 minutter du hadde, og se tilbake. Akkurat hva kunne du tenkt deg nå burde ha skjedd? Ja, nå kunne jeg jo ha tenkt meg at det som hadde skjedd, men dette er å være etterpåklok. Ja, men la oss være litt etterpåklok. Vi kan finne noen bruksanvisningsindikasjoner her. Jeg tror det ville faktisk ha vært viktig at det var blitt sagt direkte til meg. Mm. At jeg tror du har et problem. Ja. Med hensyn til alkohol. Ja, ok. Men det måtte ha blitt fulgt opp med noe. Mm. Og at vi legen og jeg gjorde noen avtaler. Eksempelvis at, hør her, jeg skjønner det at du er nedkjørt. Jeg skjønner det at du har problemer nå. Jeg sykemelder deg. Jeg vil, som du også var inne på litt grann tidligere, at vi nå gjør en avtale om at du vil komme tilbake igjen, kanskje i neste uke, til en kort, en dobbelttime. For å se på dette her. Og så gjør du ditt beste for å holde deg vekk fra i mitt tilfelle av alkoholen i denne perioden her. Mm. Det virket som det var litt mye på 15 minutter akkurat av deg. Ja, det er derfor som jeg har sagt tidligere, så de 15 minutterne var litt kort tid. Ja, for det jeg tenker at i første gang, nå vet jeg ikke hvordan du presenterte det, du kan jo ha kamuflert det veldig mye da. Ja, du kan ha pasket det veldig inn. Jeg skjulte det fordi det var en tematikk som ikke skulle komme opp. Nei. Og derfor, som jeg sier, i efterpåklogens bokhedens så skulle jeg gjerne ha gjort det på den måten der. Ja, det hørte jeg på radioen senest i går, at man, og det hører man rett, så det er jo folk som har hatt store rusproblemer, skulle ønske at de var blitt avslørt. Ja. De skulle ønske at ikke løgnene deres, at de kunne få gå så lenge med løgnene. Ja. Det er litt sånn vanskelig for oss, for at vi må jo møte folk med tillit også, vet du. Ja. Vi må jo stole på hva folk sier. Jo, men hvis jeg kan få lov til å eksemplifisere det. Mm. For jeg røyger altså på en sånn skikkelig fyllekule noen halvannen uke etterpå. Mm. Som var til 4 døgn. Mm. Og som jeg egentlig ikke husker noen ting fra. Mm. Og endte opp med at jeg satt klistret i en stolpe, hadde fyllekjørtet, tok kona sin bil. Mm. Politi og ambulanse kom, og det var det selvfølgelig noen som jeg kjente. Kristiansand er en liten by, så de kjente meg. Mm. Og plutselig så var jeg avslutt.
Og så fikk jeg altså, ble jeg sendt ut videre til denne legen, og så sier da han kommunelegene at du driver nok med selvmedisinering, Erik. Ja. Og så ser jeg altså, så går jeg ut derifra, så altså, hadde systemet lekt. Så min familie har fått videre om dette her, takk og lov. Ja, takk og lov. Og så da kommer min datter og så sier hun dette med Erik, eller pappa. Mamma har sagt at nå skal du inn til avrustning. Ja. Og så gikk jeg, så ble jeg med. Ja, ja. Og det var akkurat dette her med at jeg ble avslørt. Ja. Det kunne jeg ikke lyve meg vekk fra. Nei. Nei, jeg har lagt merke til det noen ganger også. Når vi har fått satt bjelle på katta, så synes folk det er en lettelse. Altså. For at man kommer ikke i vei med, man vet innsyn at den strategien man har brukt med for benekning da, og fortidelser, det ikke fører frem da. Men du, bare for å se litt hva man kunne gjort, altså, jeg tror, når du fortalte hva man skulle gjort etterpå klokskapens tegn, jeg synes det gikk litt fort frem. Ja. For jeg tror at det var et stykke unna at du kunne begynne å snakke om meg. Altså, det er litt sånn lettvint å si, nå må du slutte å drikke, for det, så enkelt er det ikke. Nei. Men jeg tenker på det med kartlegging. Ja. For det tror jeg er veldig viktig, og det mener vi også i denne referansegruppen, altså den kartleggingsfasen, den er veldig, veldig viktig. Ja. Og det, i og med at det er tabulagt og sånn, så lurer vi litt på om dette her med det å kartlegge for eksempel alkohol nå da, eller for så vidt rus. Det kan man også gjøre systematisk. Ikke bare spørre sånn, hva er ditt forhold til alkohol? Nei, det er noe som alle andre, ikke sant? Det blir sånn, god dag, man økseskaft. Det viser seg at det funker ikke, altså. Det viser seg også det. Ja. Men man må gjøre det systematisk, hva tror du om det? Altså sånn skjema, man setter seg ned og kanskje 10 forskjellige spørsmål og går gjennom sånne skjemaer. Tror du det hadde vært noe? Ja, det tror jeg. Hvorfor det? Nei, altså, for da setter du faktisk fokus på det. Det er en grei måte, på samme måte som da du kommer til legen, at de tar høyde av vekter og måler blodtrykket, og snakker om dette her med tobakk og sigaretter og så videre. Så det er en naturlig del av det. Ja, jeg tror også nemlig det. At det kan være noen ganger veldig lurt å gjøre det systematisk. Ja. I stedet for at man skal tro at det kommer frem i en sånn samtale. Da. Og så vidt jeg vet, så finnes det jo noen ganske enkle kartlegger. Ja, det gjør det. Altså. Det er veldig godt tips. Altså. Det finnes, i hvert fall det jeg bruker, heter Audit. Da. Det er det som jeg har lært meg. Det synes jeg tar ikke så veldig lang tid å fylle ut. Og gjør det samme pasientene. Sett deg en time til deg, og så fyll det ut, og så har jeg den samtalen. Så det å skape en sånn type litt avslappet ramme rundt det, da, det er jo viktig da. Men det er jo ærlig talt helt nødvendig, kan du si, uansett i forhold til folk som har plager i mange slag. Da. Så vi vet jo at det ganske ofte faktisk kan være særlig alkohol som ligger bak der, for det er det største rusproblemet. Men derfor så er det å bruke et sånt skjema, bør man gjøre, altså ta seg tid til å gjøre det da. Så ja. det tenker jeg nok i forhold til en bruksanvisning, for det er en av bruksanvisning som vi fastlegerne bruker da, for å kartlegge. Det er noe så enkelt da. Ja. Det finnes også et annet skjemaverktøy, vet jeg, som er bare på 4 spørsmål. Så det kan man finne ut hva man liker best selv da. Ja. Mm. Og der finnes jo tilsvarende enkle skjema også når det gjelder dette her med psykisk helse. Ja, det gjør det. Ja. Det gjør det. Sånn i forhold til angst. Og. Ja, nemlig. Ja. Så det går an, og det er ikke så dumt å gjøre det systematisk, men man trenger tid. Man trenger tid. Men jeg må jo si at den der respektkartleggingen, som jeg kaller det, det er den der litt frikartleggingen også. Mm. Fortell, sier jeg da bare. Ja. Fortell, hva vil du høre? Jo, jeg vil vite hvor er du fra, hvor mange søsken har du, foreldrene dine, hva drev de med, når ble mor og far skilt, og så kommer det opp ofte, da kan det ofte komme mange ting opp som forteller litt om hva ditt liv da har inneholdt da. Ja. Og det er også en sånn kartlegging som er en veldig fin ting, så det er veldig sterkt anbefalt. Og i det hele tatt litt sånn grunnig kartlegging. Mm. Og det spørsmålet er jo liksom bare når man skal bruke det da. Når man skal ha en slags mistanke eller vet ikke. Nei, men jeg tror nok i utgangspunktet så tenkte jeg at det var nok et ganske dårlig eksempel. Det var, jeg tror bare det var tilfeldigheter som gjorde at ikke det ble mer enn det kvarteret. Jeg har såpass stor tiltro til legen min, som jeg forrige har fremdeles. Ja, ikke sant. At nok ville gjort det annerledes, så det kan være at
funnet. Så det kan være at jeg fikk det inn en haspetime eller noe sånt. Men jeg kan i hvert fall si det så mye, Erik, at jeg kunne gjort det akkurat likadan. Ja. Så det tror jeg man bare var oppspatt i en fastlegshverdag, så kan ting gå litt fort for seg. Ja. Og sånn det. Vi sitter ganske utsatt til, skjer veldig mye, og vi snakker med et sted mellom 15 og 35 stykker om dagen. Men, hva er det jeg skulle si? Du sier at det var et spesielt og litt sært eksempel, men det var det ikke altså. Det var et helt klassisk eksempel, som var veldig, jeg synes det var veldig justerende i forhold til det med kartleggingsbiten, at dette går oss leger litt hus forbi. Ja, jeg tenkte litt på en av de tingene som vi har snakket litt om tidligere, og som er blitt viktigere og viktigere for meg, og det er jo dette her med håp, at det nytter faktisk å gjøre noen ting med problemet. Ok. Og det tenker jeg at det er viktig at dere som fastleger også er klare over. Ja. For det er faktisk mange som klarer seg bra. Ja, visst. Ja. Og alle trenger ikke gjennom en svær, tung behandling oppi dette her. Nei. Mange klarer seg med de støtteapparatene som finnes normalt sett i kommunen. Ja. Veldig enig det, og det er jo kanskje sånn, hvis du skulle peile seg tilbake den gangen du var midt oppi der, så ville du kanskje kjenne at det var, føltes ganske håpløst. Ja, på det tidspunktet var det jo veldig håpløst. Ja, ikke sant? Men jeg husker da jeg gikk et lite stykke videre og kom inn på klinikken og var inne til avrusning oppi dette her, så traff jeg da en del mennesker som hadde vært gjennom behandlingen tidligere. Ja. Og de strålte jo. Ja. Og de var veldig opptatt av dette her med at det finnes en vei ut av dette problemet. Ja. Men, fordi du nevnte jo det at du faktisk hadde vært, du sa ikke så mye om det, men du hadde vært borte i noe selvmordsgreier like før. Ja. Og det, mitt hus er jo det når alt er håpet er ute, så må man begynne å se etter nødutgangen, tenker jeg. Ja. Og det er jo veldig viktig at du sier det, at, og at man, når man kommer, det tror jeg er veldig riktig å si, Erik, at man først bestemmer seg for å komme til legen, eller havne hos fastlegen, så skal man undersøke det med håp. Ja. For det er overraskende, nesten skremmende, ofte sånn, at da ser man etter nødutganger, fordi det er så håpløst, og så er den ene nødutgangen ut av livet, og den andre er å be om hjelp. Riktig. Og det er jo der håpet ligger. Der kan jeg jo, da kunne jeg nesten sagt halleluja, for det er klart det er håp. Ja. Himmel og hav, det er jo når du først har kommet og bedt om hjelp. Ja. Det er prosessen før det er som er farlig. Egentlig, hvis du da blir tatt imot på en overordnet måte. Og det må jeg også si, som jeg slår meg nok så ofte, at denne gruppen som du tilhørte da, med det lille selvbildet, det skal ikke så mye til før de føler seg tatt på alvor. Det skal ikke så mye til før de føler seg respektert. Nei. Bare at man rett og slett ikke fordømmer dem, tror jeg. For det har man gjort selv. Og det at man bare blir sett, og kanskje hørt litt på, det oppleves faktisk som en... Da får man en god opplevelse. Men det kan kanskje være lurt det, av og til gjør jeg det også, at jeg spør... Vi snakker om håp, spør om det er håpløst. Ja. Og så, hvis de sier at det var håpløst, så er det, da synes jeg det er veldig viktig når de går ut av døren, så spør jeg dem, har du litt mer håp nå? Ja. Dette gjør vi sammen, har du litt mer håp? Ja. Og så er det jo, det er kanskje et ledende spørsmål, de kan vel kanskje ikke si nei. Men det er noe med, hvis jeg forstår rett, at vi snakker om håp. Det å snakke om det håpet. Ja. Og det jeg tenker på, innimellom de timene som jeg har hos deg, så finnes det jo faktisk mange gode hjelpeapparater. Altså du har selvhjelpsorganisasjoner som A og N, hvis du har et rusproblem, du har brukerorganisasjoner, hvor du faktisk kan treffe likesinnet. Og det at hvis du også kan informere meg om at dette finnes i nabolaget, eller finnes i området der jeg bor, så har jeg i hvert fall fått den informasjonen, og så får jeg selv velge om man vil kunne... bruke det eller ikke. Ja, men det finnes mange muligheter. Ja. Problemet er igjen å sette katta på, bjella på katta. Men det er to ting som jeg har lyst til å nevne også, som hører om du synes er nyttig. Det jeg synes er fint å snakke om er ensomhet. Ja. Det er ofte en overraskende ensom kamp en menneske med så skambelagte helseproblemer står i. Ja. Det sier seg selv nesten, fordi skambelagte ting er jo ikke noe man greier å kommunisere til andre og dele med andre. Man sitter med alene, så det er også ofte litt lurt å spørre folk om de... Eller noe med å si at dette virker veldig ensomt. Er du enig? Ja. Altså, hei på deg, dette virker ensomt. Fra nå av tar vi det sammen. Ja. Er ikke det lurt, tror du?
Jo, for... Det helt sånn basalt, egentlig. Ja, for det at jeg opplevde vel selv at jeg ble sittende alene med dette problemet. Selv om familien min selvfølgelig var klar over det, men de visste jo ikke sine arme råd. Men igjen så tenker jeg at det er så viktig å ha en trygghetsperson som man kan prate om og oppleve at den, som jeg sier, blir sett og blir hørt og blir ivaretatt på en positiv måte. Det kan av og til føles som et litt tungt ansvar å ta på seg, skjønner du? Jeg ser det, men i det minste så lat som. Nei, altså, det er ikke så tungt heller, Erik. Det er en veldig flott del av jobben også. Det er dypt menneskelig, og det å be om hjelp er vanskelig, altså. Og det å kunne være der som en hjelperolle, det er jo det vi er, da. Det er jo liksom litt av magien i det, altså, at man, nå tar vi det herfra. Jeg tar det ikke, du tar det ikke, vi tar det sammen. Og det var det ene, da, det med ensomhet, som jeg synes er fint å se litt på også, på en måte, for det kan man kan gjekke opp håpet og ta ned ensomhetsfølelsen. Ja. Så enkle ting. Ja. Ved bare å ha litt tid sammen, i hvert fall møtes da. Og altså, det kan være ganske fort gjort det, altså. Ja. Og særlig hvis man har en plan. Men det ordet empowerment, har du hørt om det? Det er et litt fint ord. Ja, det har jeg hørt. Ja. Husker du hva det betyr? Nei. Nei. Jeg gjorde ikke det. Nei. Og akkurat her og nå så klarer jeg ikke å lave den definisjonen på akkurat det, men nei, kanskje nei, du kan fortelle hva det er for noe? Du er ikke alene om det, skjønner du, fordi at jeg tror at grunnen til at det ordet empowerment har blitt stående som et engelsk ord, det er at det ser ikke ut til å finnes noen helt godt norsk ord for det. Men for meg er empowerment dette med hjelp til selvhjelp. Ja. Altså det å ha krafta, power er jo krafta, makta til å forandre seg selv, ta valgene, det må man jo, altså det dreier seg om det, men det vil man jo, man vil jo ta hånd om livet sitt, det vil alle, og empowerment er å styrke den kraften, og det er jo det som er, jeg tror, den grunnleggende magien i samarbeid med, i fastlege med en ruspasient også, det er over tid å kunne se på de sterke mestringskreftene man har, for det har alle. Fordi det livet man har levd, det har vært så ekstremt så lenge, og det finnes noen utrolig overlevelseskrefter, og det finnes så mye krefter der. Det gjelder bare å få dem fram, bevisstgjort dem, og begynne å bruke dem. Det er ikke enkelt, Nei. Men der ligger det mye håp på, ja. Å hjelpe seg selv. Og da tenker jeg litt på det. Nå satt jeg meg liksom litt ut her, og jeg burde faktisk vide som en sånn bruker, men det er ikke bare som, en par momenter jeg fornøyde. Ja. Men da tenker jeg også det viktigste å kommunisere et språk og ord som faktisk jeg som pasient forstår. Ja, nemlig. Så kanskje dette kan bruke noe. Nå skal du, Erik, vi skal sette i gang med empowerment. Det skal du se bli bra. Det er en behandling som aldri smykter. Neida. Nei, men det er sant, og det synes seg i og for seg kanskje utkrystalliserer seg litt i samtalen vår, Erik, at vi er nede på et plan som ikke er veldig komplisert psykologi. Ja. Det er helt basic. Og jeg tror du har helt rett. Altså, jeg tenker det er disse basic tingene. Ja. Dette her med en åpenhet, ærlighet, respekt. Ja. Men det er enkelt, men det er ikke så lett heller. Nei. Og det er jo derfor vi må prøve å lage en bruksanvisning, for å få gjort disse egentlig, teoretisk sett enkle tingene om til praksis da. Mm. Det heter vist implementering, tror jeg, Erik. Det har jeg hørt mye om, ja. Det har jeg lært at implementering, jeg har lest en oversettelse, og den jeg liker best, er at implementering betyr fullbyrdelse. Akkurat. Da begynner det der med seg et bibelmøte. Ja. Men i alle fall, hvis vi skulle prøve å lage noen bruksanvisningsideer ut fra samtalen vår, da. Ja. Så hvis jeg kunne si litt om det synes vi har snakket om fra fastlegesiden, det er at, hva skal vi si da, dette møtet med en pasient som det kan være vanskelig å forstå, de møter jo mange av da, og det er de, da kan man begynne å lure på om det kanskje kan være litt kompleks ting, når man synes ikke det er helt klart hva det er. Og da må man jo selvfølgelig bruke tid, så noe så enkelt som å bare passe på at man setter opp tid, og særlig hvis man treffer dem for første gang, så tenker jeg at, og det er jo litt av det som er litt artig også, å treffe en pasient for første gang og bli kjent. Så hvorfor ikke bare uansett si, nå skal vi bli kjent, jeg setter av 2 dobbelttimer. Og det kan jo være om en måned og om 2 måneder. Da har man en liten plan for å bli kjent. Og det som er flott med det også, det er at man gjør det på en litt grunnig måte, og går gjennom en liten livs- og sykehistorie, så vil man veldig ofte sitte igjen med respekt. Og da har man jo respekt for pasienten. Da er man utrolig godt i gang. Ja.
Så det veldig nyttig. Og respekt, husk man, det betyr se en gang til. For ting, da må vi også nevne med fordommer. Vi har veldig lett å hoppe litt raskt på hvordan ting fortoner seg, og tenke at det sånn. Så hvis man bruker den respektmetoden, respektare, så ser man at det slett ikke alltid sånn. Så det var nå det. Så, og det liksom praktisk også å sette opp disse timene til pasienten som du vet trenger hjelp over tid, så hvorfor ikke bare lage en plan og kommunisere at dette kommer ut og holde på med en stund da. For det skulle jo da treffe det behovet du har for å bli fulgt opp da. Ja. Og det hørte jo ikke ut som du hadde noen forventninger om en quick fix. Nei, det hadde jeg slett ikke sett. Nei. Så da må man legge en plan for at det ikke er det, men man må legge en plan for et samarbeid. Det mer som man skulle... Jo, og så var det dette med kartleggerskjemaer, det har jeg litt tro på. Jeg tror at det i en så i skambelagte områder, så kan det fint, man må ha tillit, man har en god samtale, men så kan man introdusere kartleggingsverktøy for å systematisere litt. Det tror jeg på. Du sier jo det, at det kan du være litt sånn takknemlig for da slipper du å sitte og jobbe med de tingene. Skal jeg si det, skal jeg ikke si det, for da får du noen spørsmål, og så må du svare, så må du være ærlig, de fleste er det. Og da har du løst det der problemet litt grann, for å få det på bordet. Ja. Så audit heter det, og dudit av de to skjemaene vil jeg anbefale at man bruker av og til også. Ja. Så det var noe det. Er det noen ting du har som på pasientsiden? Jeg tenker dette her med at det er trygt for meg også å vite at du også har taushetsplikt. Ja. Mm. For det gjør at en nok blir kanskje litt mer åpen. Ja, men ligger ikke det kort at vi har det da? Husker man, jo, man det er, si det, at jeg har taushetsplikt? Det gjør kanskje ikke noen ting. Jeg mener... For jeg var sikkert fastlege for kona di også. Nemlig. Ikke sant? Ja. Og det er ofte en fastlege for flere ja, i familien. Og det er nå en gang sånn. Mm. Og så tenker jeg også det at kanskje ikke i det første møtet, men og litt over tid når vi har flere av disse møtene, at du også formidler at det er faktisk håp i hengende snøret her. Ja. At det kan være en vei ut av dette her. Ja, men det synes jeg må si med en gang. Ja, du må jo først finne ut om jeg feiler. Ja, ok. Jeg synes det viktig å si velkommen hit. Det var fint med en gang. Så i hvert fall når du har begynt å snakke om vanskelige ting, så synes jeg det fryktelig viktig å si. Det var så bra. Du viser meg tillit til å fortelle. Det er så fint at du forteller meg det. Ja. Og jeg merker at dette her begynner å kunne hjelpe deg med etter hva er viktig å si. Fordi du er jo en svær avmakt. Ja. Men, og legen kan også komme i avmakt, men vi har noen virkemidler. Vi har jo snakket om enkle virkemidler nå, egentlig bare å ha kontakt over lang tid. Ja. Ikke slippe tak i det, og der er jo vi fastleger, vi har jo den muligheten. De fleste skal jo være i den jobben en stund. Ja. Jeg pleier å si det sånn at, kan ikke du som fastleger behandle meg på samme måte som du ønsker at jeg skulle behandle deg? Jeg vet ikke helt hva jeg skal si til det. Ikke kom her og blande opp i fastlegens behandling. Det skal vi ikke ha. Jeg tenker i hvert fall litt sånn, ja, det er sant. Kjære doktor. Ja. At, jeg trenger ikke noe særbehandling. Vi blir behandlet som et voksent menneske. Ja. Ja. Mm. Dessuten tror jeg forstått at hvis du har en så kraftig helsesituasjon som du hadde, så var jo nummer før du tok livet av deg. Ja. Så har du fortjent litt særbehandling, og du fortjener skikkelig prioritering. Og jeg skal si deg, Erik, at det er noe av de mest alvorlige helseproblemene i Norge i dag, de tingene der. Mm. Det er i hvert fall det som bringer mest lidelse. Folk å ramle utenfor i vårt samfunn. Det skaper så sterk tapsfølelse, nedlagsfølelse og indre lidelse. Jeg ser på det som noen av de verste tingene som folk kan rammes av. Mm. Og det tror jeg kan være litt greit å si, altså, for det er mange andre lidelser også som er ille nok. Men hvis de er litt mer konkrete, altså, til og med kreftsykdom og hjertesykdom og sånne ting, mitt inntrykk er at det kan være litt lettere å forholde seg til det også. Ja, jeg tror sånn igjen at det er viktig at den er ærlig og forteller at slik er det. Ja. Ikke men at du har den velkommen plass i et fastlegesystem. Ja. Du skal være der, og vi skal ta imot deg på en respektfull og ordentlig måte. Og en faglig måte, og det er det vi holder på med. Da. Og det er ikke så komplisert. Mm. Men vi må jo jobbe litt mer. Jeg tror ikke vi er ferdige med bruksanvisningen nå. Nei, det tror jeg ikke. Vi har så vidt begynt. Nei. Ja. Men den må ikke bli for lang heller. Nei, han må ikke det. Nei. Så dette kan jo være en introduksjon, og så kan vi jo kanskje ta opp temaet igjen ved neste korsvei. Ja, så tror jeg vi må få med flere også. Ja. Mm. Ok, men da sier vi så for i dag, så kommer vi garantert tilbake med sesong 2 av bruksanvisning for fastleger.
Takk for tiden. Veldig hyggelig.